For ett år siden spurte vi oss selve, hvordan hadde hverdagen sett ut dersom barn faktisk likte å gjøre matteleksene? Hva om en klarte å lage en løsning som gjorde matematikk både enkelt og moro? Si farvel til unødvendig stress og mas. Dette er matematikkspillet Numetry. Spillet du skulle ønske du hadde da du gikk på skolen. Tiden med meningsløs pugging og tørre oppgaver er forbi. Nå kan barna spille seg gjennom matematikkpensum uten at de tenker over at de lærer. Numetry er laget av erfarne lærere og dyktige spillutviklere, og skal vise barn over hele verden at matematikk både er moro og nyttig. Ved hjelp av en spennende historie og artige karakterer sendes barna gjennom verdensrommet, væpnet med stadig bedre matematikkferdigheter. Alt du trenger å gjøre er å melde din unge astronaut til tjeneste. Deretter kan barna trygt spille og lære på egen hand uten noe hjelp fra de voksne. Med Numetry får de unge astronautene en rik spillopplevelse og et oppslukende eventyr der vi elsker. Det spiller ingen rolle hva for ferdigheter barnet ditt har før ekspedisjonen starter. I spillet er det forskjellige nivå, tale for tekst og tips som gjør at de alltid vil føle seg engasjerte og motiverte til å fortsette læringen. Og du, fra et eget foreldrepanel kan du enkelt følge barnas progresjon. Barn elsker å spille. Hvorfor ikke bruke litt av skjermtiden til noe der vi har nytte av videre i livet? Prøv Numetry gratis i dag, du også.